the black and eyes, make my way into your mind, just to know what you knew. Christmas, every time we start locking eyes, I'm lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Christmas, every time we start locking eyes, I'm lost control. Oh, it's paradise.
All right. Er dere klare for stream? Er dere klare for ITavisen stream? For det søren meg meg. Så vet dere hva jeg gjør? Rull intro! Boom. All right. Så I dag så det meg. It's your boy. Eivind ikke med meg I kveld, men det går helt fint. Vi skal spille helt loose. Sånn som jeg forstår det, så det et spill utviklet av Black Matter og publisert av Team 17, altså Team 17, som vi alle vet står bak de fantastiske spillene som vi har fra barndommen, aka Worms. Og det dritfett. Jeg litt sånn opp I dag, tydeligvis. Hei, jeg må være her nede. Men uansett, vi skal spille... Helt lus. Litt for høyt oppe. Det var kanskje jeg skal vinkle kameraet ditt. Jeg litt usikker. Vi skal kjøre på. Uansett, helt lus. Let's go. Vi skal sette på lyd fra spillet. Vi skal ta opp lyden fra spillet og ned musikken. Og det hjelper kanskje hvis jeg bytter om.
lydskilden. Så det skal jeg gjøre nå. Fordi det glemte jeg å gjøre. Hvordan går det med deg, Trine? Sånn, nå skal vi ha lyd. Skal vi se? Vi prøver igjen. Ja. Ok, greit. Vi har lyd fra spillet, vi har lyd fra alt, vi er good. Skal vi ta en list? Det 100 mot 100. Eller det 50 mot 50? Jeg litt usikker. Nei, det 50 mot 50. Skal vi se her nå. Vi tar og ser. Ok, her 100, her 100. Det masse som på 100. Skal vi se om vi finner en server som veldig bra. Der har vi 40 personer. Russisk server. Dette bør bli kjempebra. Skal vi prøve det, eller skal vi prøve å komme oss inn på den, kanskje? Cannot join. Kan ikke jeg bare hoppe inn der, da? Det ikke sånn der auto-join? Bra, endelig hjemme, enn med deg. Her går det fint. Jeg litt trøtt, men det går fint. Jeg jobbet i dag morges, så jeg litt sånn der... Hva med en fransk server, da? Kanskje vi skal join en fransk server? Vi må ha en server der det mye som skjer i. Det I hvert fall lav ping. Jeg tror vi hopper inn der, ja. Hva skjer? Einbeg! Hvordan går det med den karen? Velkommen til stream. Velkommen alle sammen til stream. Ok. United States versus Germany. Ok, hvem skal vi være? Vi joiner US. Og så må vi tydeligvis joine en infanteri. Skal vi se. Able, Dog, Baker, Recon. Skal vi ok, Recon det bare to. Dog det... Ok, vi joiner på den. Join unit. Ok, crewman. The crewman class is the body of tank, led by the tank commander, equipped with only a pistol. The role may be driver or gunner slash loader. Skal vi være det? Jeg føler at vi burde jo være infanteri. Kan jeg lage en unit da? Kan ikke jeg lage en unit? Jeg har ikke lyst på armor. Det høres ikke like bra ut som 5-1-2-3 når du sa det. Det Einar? Må jeg være tank? Må jeg virkelig være tank? Greit. Greit. Jeg deploy. Skal vi se. Carson spawn. Ok, vi deployer. Vi ser hvordan det går. Alright, Einar. Vi klare for dette? Jeg vet ikke hvor bra det spillet kommer til å gå. Kan jeg deploy der? Jeg 14 sekunder, står det. 14 sekunders ventetid. Det greit. Alt visst nok på Epica-grafikk. Det var det spillet ga meg når jeg kom inn, så vi får se hvor bra det går. Men forhåpentligvis ikke så sykt gærent. Jeg jo ikke ny til FPS-spill. Men... hjelpes! Dette var litt høyt, da. Jeg tror vi skru ned lyden litt, ja. Ok, det vi gjør nå, at nå begynner vi å stille på kontrollerne. Ok, ta det helt ned, helt med ro. Det vi ser nå. Det litt for lavt. Ok, da skruer vi opp. Da finner vi ut av det her sammen, folkens. Skal vi se, da vi der. Det ok. Sikte på døra der, og så går vi rundt. Ja, det fint. Der har vi det. Og når vi inne, der ja, det way too high. Holy crap. Nei. Options, controls. Vi må skru ned til cirka 15 der også, kanskje. Det one-to-one? Det one-to-one, vet du! Nydelig. Hello, team Soka. What the fuck? Hello, Fauchscher. Du vil skumpe meg. Oh my god, ok, det var alvorlig. I alle dager, kanskje jeg burde skru ned lyden litt, denne voice volume. Let's go default. Jeg tror det bra, ja. Ok, jeg tror det bra, ja. Google sa at du plutselig måtte bytte navn og passord, really? Ok, det min friendly. So, where are they coming from? Jeg vet ikke hva vi skal. Hva det vi skal? Jeg vet ikke hvem som prater. Jeg vet ikke hva som skjer! Vi hopper over her. Kan vi parkere? Ja, det kan vi. Jeg dør! Ok, vi prøver nå. I'm letting go. You have died! Tusen takk. Meget innenfor. Gleder meg til å se den i replay.
Og dette? Ok, redeploy. Vi bør kanskje redeploy. Det er ting som skjer. Vi har to. Vi har noen som beveger seg opp dit. Jeg har bare pistol. Det er liksom dust. Vi prøver på ny. 18 sekunder. Er det forskjellige scener bare for det? Hva mener du? Hvem utgir spillet? Spillet blir utgitt av Team 17. Skapt av... Black Matter? Åh, jeg tok den! Jeg døde! Bandage wound! Can I equip bandages? Nei, jeg dør, jeg skjønner. Fantastisk. Det her går jo kjempebra. Jeg er så god. Jeg skal gjøre en ting. Mens jeg er i gang, så skal jeg gjøre en liten sak her. Vi skal gjøre en bitteliten sak her mens jeg holder på å dø. Skal vi se. Sånn, vi skal facecam. Skal vi ta den litt der ned? Nei, nå er vi på G. Nå er vi på G. Sånn. Zoomer mer og mer, skjønte det nå. Tenkte først på forskjellige OB-sender. Nei, det er forskjellige OB-sender. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Jeg tror vi har høyere lyd. Vi må føle stemningen, vi må føle battlefielden, ikke sant? Dette er fantastisk. Åh, jeg kan join easy! Cool. Jeg har lyst til å være rifleman, eller skal jeg være... Jo, vi er rifleman. Confirm. Let's go! Nå kan jeg skjute folk. Deploy, 37 sekunder. Let's go! Jeg har fortsatt ikke begynt å drikke kaffe. Jeg trenger kaffe, fordi jeg egentlig er veldig sliten. Jeg er egentlig veldig, veldig sliten. 20 sekunder. Og vi har keyboard med makler. Nei, jeg bruker faktisk en numpad. En numpad, for jeg har to PC'er, ikke sant? Så på den ene PC'en, den har ikke koblet til tastatur og mus. Så jeg bruker samme mus og tastatur på begge PC'ene. Nå er vi inne, vet du. Skal vi ha musikk på streamen, folkens? Det er litt blurry. Det er litt blurry. Det ser ikke som grafikken er... Altså, vi kjører over 60, liksom. Men det er litt sånn her blurry. Kunne sikkert ha justert grafikken litt ned. Skal vi ha på musikk? Ja, nesten. Nesten som streamboard. Oi! Jesus! Vi må ha lyd. Oh, crap. There's a tank coming! Tank! West! 260! Enemy tank! Bort med musikken. Nei, den her. Jeg hopper opp. Hopp opp! Kan jeg hoppe opp? Kan jeg parkurere? Hvorfor kan ikke jeg hoppe? Kan jeg ikke hoppe i det hele tatt? Hvorfor funker ikke spacen min? Jeg kan faktisk ikke hoppe. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke kan jeg redde deg. Åh, ja, det er fordi jeg kryper, ja. La Tony Montana! Ok. Yeah, I know. Ok, you're fully dead, man. Jeg tror den er dev. Granata! Men nå sprenger han. Se, han aner ingen fred og fare. Fy søren, han aner ingenting. Der ja, se nå, dev han. I killed that dude. Yo! What's our mission status? What's my mission status, bro? Bro! Jeg tror ikke han hører. Jeg tror han er mute av ting. Det jeg må gjøre nå, jeg må finne folk, og så må jeg ta det ut. Jeg vet ikke hva mitt objektiv er. Hva? Jeg vet ikke hva objektivet mitt er. Toggle HUD. Ok, nå er vi HUD. Det er greit å vite. Vet du hva, jeg lurer på om jeg skal sette meg i hjørnet og justere opp lyden litt. Vi skal ha... Jeg tror vi tar lyden til type der, voice volume. Hello, sir.
So what we do, man, dude? What are we gonna do? Okay, I'm following you. The French server, my friend. Defend what? The French server. Yes, and I'm a Norwegian. Jeg tror... En autant. Sud-west, 240. Jeg tror jeg må bare ha på default. De prater... Det, når jeg... Nummer 2. Ja, for nå... Jeg vet ikke helt hvor vi skal gå. Altså, det at dette en fransk serie betyr at jeg som nordmann ikke kan joine, det jo fantastisk. Så på den andre siden fremstyr jeg at du sa... Einar. Åja, sånn ja. Det jo ingen som prater sammen. Dette jo fantastisk. Det en tank der borte liksom. Det finere der borte også. Jeg vet ikke om jeg tok den. Han tok meg i hvert fall! Vet du hva? Jeg letting go. Jeg tar letting go. Han der var også. Det fantastisk. Det fantastisk. Jeg vet. Jeg har ikke peiling hva som skjer, hva jeg skal gjøre, og, eller hvor jeg skal gå. Det ikke så mye prat her, så jeg føler kanskje vi skal prøve å joine en annen server. Vi må joine en annen server, som det mer ting som skjer, som ikke bare «Ew, it's French, you!» Ok, det tysk. Her vi Europe. Der jo ingen. Hva det for en game team hill? Hva det for noe? Vet du, dere må se. Powerbits, game team. Headlight loose, 120 hertz. Det hadde vært ganske nice å joine. Men det kan vi jo heller ikke. Hva hvis vi joiner det? For det Russian server. En person der. Her det 6 personer, der 7, der 25. Jeg tror det sånn mic please liksom. Ja, jeg kan sortere et ping. Så jeg har sortert et ping nå. Og du ser det blir bare verre og verre etter hvert som jeg går nedover. Så jeg vil jo selvfølgelig gå og joine på en server som har veldig lav ping, men det... Hva med den der liksom? Det cannot join. Det litt sånn dumt. Jeg har selvfølgelig lyst til å joine server hvor det ting som skjer. Eller rest in places. UK, Europe. Der det der det jo kjempemange. Men det går jo ikke an til å gjøre. Vi tar hide empty. Nå har vi skjult alle tomme servere. Kan vi ta oss og skjule alle servere som fulle også? Ok, den russisk. Det ok, vent da. Russia. Jeg har noe som mange personer på. Jeg vet ikke om en russisk... Jeg vet ikke om jeg joiner på en russisk eller fransk TV. Jeg vil joiner på noe som engelsk eller noe. Kom an, gi meg noe da. Kom an, folkens. Official Russia. UK. Jeg vet hva, vi joiner på den vi. Vi hopper inn der. Service full! Yikes. Hvorfor det Russian service? Må jo joine på noe som bra. Det skulle godt anta at de bare automatisk, liksom, automatisk gi meg, eller automatisk dynamisk oppdatere seg. Så du ikke trenger å liksom refreshe hele tiden. German speaker only. Hva skjer med det da? Hva skjer med det da?
Mine damer og herrer, velkommen til stream hvor vi egentlig bare søker etter spill. Yes, join! Det funka! Det funka, folkens! Ok. Jeg må join på her. Jeg tar infantry. Der, vet du. Sånn. Confirm. Deploy, deploy, deploy! Jeg vet ikke hvor teammateren min HQ. Garrison spawn. Garrison spawn. Enemy near. 27 sekunder. Ok, der, vet du. Ok, vi deployer 7 sekunder. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Come on, guys! Ok, jeg følger etter de. Men ser at... Yeah. Nå vi nede I 40-50 FPS. Kanskje vi skal gjøre noe for å prøve å se om vi får litt bedre FPS her? For det vi kan gjøre nå, vi kan ta... Vet du hva? Jeg legger meg ned. Jeg legger meg ned. Her, nå har jeg 46 FPS. Nå kan jeg jobbe med det. Nå kan jeg faktisk jobbe med det. Vi tar medium. Jeg vet ikke hva som faktisk... Hvis vi tar den da. Ta medium på den. Jeg vet ikke hva som kan gi meg veldig gode innstillinger. Det ga meg egentlig ingenting forskjell nesten. Jeg litt glattere da. Litt glattere. North pass. Ok, vi defender north pass tydeligvis. Det så vanskelig å se folk med sånne iron sights. Hjelpes! Jeg tror jeg ble skutt av en tank. Jeg tror jeg deva momentant. Det jo fantastisk. Hva skjer da? Deploy in 10. Ok, sånn, nå kan vi blå, ja. Men nå kan jeg ikke deploye derfor, men deploye der, da. I alle dager. Ok. Det noe med meg at det ser veldig gruset ut. Det ser veldig gromset ut, liksom. Ser litt bedre ut nå, litt høyere, ok. Team, team der borte, vi springer mot team. Hey squad, can you hear me? Hello team. Hvordan skal du prate? Yo, where are you guys at? Squad lead, can you put a marker on the top of D5 on the radio tab? Hvem er det? Recording to me? Yeah, squad lead, put a marker on top of D5, I want to start shelling it. Sure. Ok, så man prater om hverandre. Vi tar oss og gjør det her, vi. Vi gjør det her, vi. Hvorfor ikke? Jeg tror ikke jeg har noe veldig mye å si. Jeg tror ikke jeg har så veldig mye å si. Jeg prøver i hvert fall å springe, så det jeg gjør noe. Jeg vet ikke. Dog der. Han grønn, så han tror jeg squaden min. Han tror jeg i squaden min. Hvem det som rett for meg her da? Jeg vet ikke. Svimfy. Yo, svimf! Svim! Yeah. I'm behind you. I don't know this game, can you please? You need to protect me, man. I'll do what I can, but they're shooting at us right now. I know, it's not very fun. Oh, there's a guy, 60. Oh, that's teammate, never mind. They're super close, so just be careful. I have a tip. I think I have. Hello, Bog. I have a tip for you. You have a tip for me? I have a tip for you. Winning game options and
Jeg tror jeg tar sånn, ja. I put everything to 100% now. Hva er det de her da? Jeg vet ikke, jeg i hvert fall... Jeg har i hvert fall kommet med en squad hvor det folk. Oh, there's a guy running south, 170. Dead. Guy is 70. Jeg vet ikke om det fall-off, sånn der at kulene faller og sånn. Jeg har ikke peiling. Det jo helt krise, det infanteri, det artilleri-strikes rundt oss og greier jo. Ok. Det å prøve å treffe nå jo... Jeg vet ikke hvordan våpenet her funker. There's guy 100, 105. Dette ikke gøy, folkens. Klarer ikke jeg... I already have a supply guy, but... Ja, men Bogen, nå må vi ta sammen her. Nå må vi få det til, da, gutt. Jeg tror jeg springer mot de andre grønne her. Åh, oh, man, hva var det? I'm dead, I'm dead. Åh, hjelp. Nei, han var 30 world class Bob. Bob, can you hear me? Yep, I can. Can you try to revive me, Bob? Eller Toastman. Yep, just got fired. Ah, Vifan er nærme. Yo guys, Vifan. Thank you. Jeg må equipe bandage. Jeg må bandasjere meg selv. Det er ikke bra, ass. Jeg blir skutt på, jeg må komme unna. Jeg tror ikke jeg skal prøve å springe, jeg tror jeg må krype av gårde her. Her er ikke det store hele, altså. Det er artilleri-strikes og alt overalt, da. Ser ikke fiender. Vi må gå med oss bak her. Definitivt fiender rett foran her. 140. Southeast 140, her kommer smoke nades og så greier. Ok, jeg har blitt skutt mot. Jeg er fortsatt i livet, jeg kryper meg gjennom skogen. Sakte, men sikkert. Åh, der gikk en granat av. Her er en død person. Hei. Oi, jeg ble skutt på. Åh, æsj, nå døde. Jeg tror jeg ble sprengt. Jeg tror han er RPG. Jeg er litt usikker. Vi må deploye, vi må redeploye, outpost, let's go, one second, let's go! Nå kjører vi på, folkens! En ting som er skikkelig dumt, er jo at jeg klarte å kjøpe det spillet her på, eller jeg klarte å legge det spillet her på min andre Steam-konto, ikke min main-konto, så det er jo fantastisk. Men, sånn går det jo dagene. Vi skal kjøre på... SO, hva er det for noe? Jeg vet ikke. Jeg kryper og springer. Vi gjemmer oss egentlig i skogen og bare titter. Skulle det ha litt bedre... Skulle nesten hatt en sniper. Det er litt vanskelig å se hva som skjer her. Kanskje jeg skal gjøre... Offre ytelse litt ved å sette opp render skill. Tror ikke det hjalp noe særlig. Det er folk her borte hvertfall.
Åh, det er langt bort. Nei, det er tre. Det er busk. Det er en busk. Men dette spillet er work in progress. Det er early access, tror jeg. Skal vi se. Hvordan ser det ut hvis jeg bare har på 100 her? Nei, det ser ikke noe verre ut. Så vi prøver på 100. Prøver å ha på 100. Vi springer, vi kryper. Kommer oss bort til Fimme her og hacken. Beg oss sakte, men sikkert nedover. Let's attack Carl Trey, get in the zone. Let's attack what? Jeg ser ikke hvor folk skyter på. Jeg beveger meg opp på en finne. Svimme. Vi kjører på, folkens. Vi kjører på. Dette er krig. Dette er krig. Ok, skutt. Jeg har teammates. Kommer det her til å bli en veldig bra spill for... Sånn krigssimulator-følelsespill. Jeg vet ikke. Det gjenstår egentlig bare å se. I'm on your six min. Det er en tank som driver skyter ned mot her. Ok. Beveg oss ned, ned her, vet du. Da beveg oss ned her. Let's go. Let's go, Finne. Finne. I'm with you. Der gikk en tanks opp. Der gikk en tanks opp. Der var tanksen sin, da. Kan jeg klatre opp her? Nei, ok. Jeg er i en trench. Men det går jo ikke så veldig bra. Ok, greit. Vi beveger oss ned der. Hvor langt unna er det de har kommet nå? Det er en trestokk, tror jeg. Where are we going, by the way? Yeah, I think this point right now. Yeah, trail. And... Like, 60-ish? Nå sier meg at det veldig sånn her campespill. Du ligger egentlig ganske stille. Du pusher ikke så mye. Du tåler egentlig så å si ingenting her. Jeg må faktisk se over siktet mitt for å se om jeg ser ting. Det er litt dust at jeg må gjøre det sånn, men jeg ser liksom ingenting så veldig mye midt på skjermen der. Og ja, det ser veldig pikselert ut dessverre. Selv om det her er 1080p. Jeg tror ikke jeg har så veldig mye å få gjort med det. Kan prøve å gjøre en ting. Jeg kan prøve å gjøre sånn. Nå skal vi prøve en ting her. Vi skal ta opp oppløsningen. Og så skal vi gå i option, skal vi gå i video, skal vi gå i fullscreen. Skal vi se hva som skjer nå. Og jeg er blitt skutt på. Ok, nå er det i hvert fall 1000 HP. Nå er det faktisk 1000 HP. Ser ingenting fortsatt. Ah, han er død. Oh, jeg ble skutt. Jeg ble skutt. They're shooting from 60... 50... Skal jeg tørre å let go? Kommer jeg tilbake i kamp? Ja.
Ja, 11, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Han resser meg, han resser meg. Dette går bra, dette går bra. Being revived. Thank you, dude. Vi bandasjerer. Jeg vet ikke hvor livet mitt er på skjermen, så det er litt sånn her dust. Skuddvekslinger øst og vest her. Oi, oi, oi. Ok, de er nære. De er veldig nære. Oh, shit. De skyter rett ned for over knauset her. Så markers er muligens. De er så nære. Jeg prøver. Jeg prøver. Oi, ikke reise deg opp, Daniel. Jeg må komme meg unna her. Jeg må komme meg unna. Kommer jeg litt på avstand, så jeg kan begynne å se ting igjen. De er farlig nære, tror jeg. Ja, det er de. Rett ned her. Oi. Det er en granat. Jeg legger meg ned. Åh, det er en fyr rett her. Åh, Gud, jeg er så forvirret. Spectre bro, they're at like 20 behind you. Shooting from behind. Yo, squad lead, what do you want us to do here? Yeah, pushing around or what? Wait. There's a dude on the R6. Spectre, no! Fuck, we were fucked up. He brought us a hide. Jeg lurer på om det er bedre hvis jeg prøver. Jeg vet ikke hva slags. Jeg trenger et våpen med sikte. Jeg trenger ADS-sikte. Ja, infanteri. Defend call trail. Enter combat. Vi vinner ut. That's our mission. Nobody else seems to be doing it. We have two squads here. We need two squads to defend it, I think. Ok, hvis jeg prøver det da. Deploy her, 3 sekunder. Let's go, let's go, let's go, let's go. Åh, dette litt bedre. Making my way downtown. You're gonna try and flank us to the right and left. Call trail, so... spread out. I'm gonna shot at. Hvor er det de er da? I think I just got flanked from the Aww. Oh, dead again. One on the garrison. They're everywhere, man. De er overalt. Men vi kan deploy her. Det er null stress, null stress. Let's go, folkens. Vi må i hvert fall få noe kills. Jeg tror jeg har et bedre våpen nå. Jeg er litt usikker. Det virker som om jeg kan se, altså, i mitt hode så funker det bedre. Ok, let's go, let's go, let's go. 23 sekunder, 23 sekunder. Du skutt på bakken. Det var ikke bra. Jeg vet ikke hvor mye skade jeg har tatt. Men jeg tar en sånn der. Sats på at ingen kaster granat og dreper meg. Jeg har røyklagt hele området her i hvert fall. Yo, Hacken, do you see them? Yeah, they're 30. There's a couple of them. Close to Fima? They're pretty close. Like, right on top of me, or behind this ledge. There's a dude at 60, pushing up. Oh, yikes. Am I in half in the trenches now? Oi, satan. Ok, ok.
vi ble drept. God damn it. Det går ikke så bra, altså. Det går ikke så bra. Det gøy, men det går ikke så bra. I killed the trenches. Yeah, I think a friendly just killed. On my observe mark, there's a MG42. Ok, vi redeployer. De er rett nede. De er borte her, tror jeg. They're still around here. Her nede. Oh my god. Hva var det? Jeg ble skutt på som faen. Right on our outpost. They're spraying blind fire. Så langt så føles kontrollerne veldig tight. Det ganske deilig. Det faktisk utrolig deilig. At de så responsive som de det faktisk helt sykt. Altså jeg nede i 40 FPS, men jeg merker egentlig ikke noe særlig av det. Det helt sykt. Det skulle vært interessant å få til en kill-feed. Men det det jo ikke krig. Du skyter av og til lagkameratene dine, og du skyter av og til fiender. Men det hadde vært greit å spille her i høyere oppløsning. Det hadde jeg. Tror jeg hadde sett mye mer. Kan jeg bevege meg gjennom de barb... Nei, det kan jeg ikke. Faktisk bevege meg rundt de barbwirene. Tracers kommer opp herifra. East 100. Tank som skyter ned her. 150. Vi må, altså jeg må ha høy lyd på spillet her. Jeg håper det går fint for folk. Det skal være høyt. Det skal ødelegge øra litt. Not sure if there's... Granat gikk av. One more. We're trying to clear to the south. I think they have a post or something. Kan ikke se noen ting her på. Det borte her nå. Så jeg beveger meg der. Ok, jeg beveger meg der. Good. Machine gun to our left. Down the hill somewhere. Yeah, they have an outpost somewhere. Yep, search. Come on. Come on, man. Machine gun by two. Oh, wow. Hva var det? Come on, man. Jeg ser ingenting. One close to me, they're coming a bunch. Jeg ser bokstavlig talt ingenting her. Come on, gi meg skjermen. Gi meg mulighet til å se noe. Nesten så jeg kan lukte svoveren fra trærne som har brent her. Åh, det rett foran oss. Det rett foran meg. Men jeg ser ingenting. Og jeg reiser meg ikke opp. Jeg kryper og gjør meg om jeg så om å krype meg hele veien ned dit. Jeg skal ta ut folk. Jeg ser ingen. Det dumme at beveger jeg meg før de beveger seg, så har de liksom et overlegget vind overfor meg, fordi da ser de meg bevege meg i skogen. Og
Det ikke nødvendigvis det beste vi kan gjøre. Så det å ligge stille... Det ikke bra egentlig campe, men... Det ikke så lett å se ting, altså. Det ikke det. Jeg synes jeg hører fotskritt på venstre siden min her. Jeg vet ikke hva jeg egentlig hører. Jeg tror egentlig jeg veldig sånn synlig. Jeg veldig usikker. Jeg faktisk helt sjukt usikker. Det en kar jeg hører? I have no idea where they are. Aim like 121. 110. I think they're right behind you. Dude. Oh my god, I'm dead. Jeg tror jeg ble skutt rett i huet. Jeg rett her, altså. Ok, greit. Da vet man det. Vi prøver på ny. One dead by me. He pushed all the way up here. Han må være død nå, altså. Han må være død nå. We got the north path. Do we have a kill feed in this game? Yeah, you have to press tab. Oh. Dude, Skirk, where did you die from? Huh? I don't know. Sorry. I'm sorry, bro. I don't know. Where did you die from? I don't know. Oh, det helt røykblakt. Bolt to kit? Kick? No. Bruh. Jeg sniker meg inn her. Det hadde vært greit å egentlig få sett noe mer. Jeg springer. Ok, squad. I will try. I'm gonna put the outpost soon. We got the squad. Can we get that garrison down over there too? Yeah. Who's up? I need a support when I put down the outpost. I'll spawn a support when we get there. Right on. Low or when we're done. Roger. We're fucking Rainbow Six over here, yo. Trying to put a sheet on me. I'm a little sicky. Taking pot shots. I'll post down. I want the garrison a little further ahead. Jeg tror det hjelper å ikke være helt oppe i trynet på folka. Beveger oss litt bak fiendelige linjer. Skyter fra 360 her borte. Ja. Interessant at jeg fikk han denne fjolen. Skjøyten knerta han rett i trynet. Nå faen du gjør det, eller? Alright, new plan. We're gonna just flank north pass. And hold it. If we hold north pass for another 10 minutes, we win. Do we want to spawn a support? Yeah, do we have a support? Okay, I'll switch. Tenker på alt, altså. Vi tenker på alt. Ser ingen. Beveger meg videre. 15 seconds. Don't push too far out. Oh, looks like there's someone dropping supplies over there anyway. I'm trying to make my way over to you. Kommer springen opp her. Dette ikke bra. Come on. There's a tank.
right in front of us. Yeah, I see. Yeah, just run past it. Ignore it. We need to defend. Quick. You're coming up on it. Run past him. That type of crazy. You wanna take him out, Skirk? Let's go, bish. Oh, he's moving on us. He's moving around. Squad lead. Oh shit. Slow down, bro. We need to set up a garrison. Skirk! Brah, good job. Se på det grann her. Yeah. Remember, C is unit chat and V is world chat. Right behind here is good. Yeah, V is local, right within 50 meters. Yeah, something like that. Alright, supplies going down. Oh, right. Here you go, boss. Skirk, you gotta talk with C. C for crouch. Oh, sorry. There you go. Okay, boys. Just run for north pass as fast as we possibly can. No, there's more down. We're going to lose this garrison if it gets locked, so... Okay. I think it's too late. Making my way downtown. North pass has been lost. Vi må egentlig bare komme oss rundt her, de. If we're already behind lines, maybe we should flank north fast. I don't know, man. Maybe. Yeah, probably. I have 90 seconds for my outpost. Sector cooldown. Oh, sector cooldown. Are we in their sector right now? Yeah, we are. Alright, boys. I'm just gonna stay here and try to survive and put up an outpost. To it. I'm turning on my night goggles. X-ray vision, let's go. Bare gå stille og rolig forbi finlige linjer her nå. Yo, Skirk, do you wanna come home? I'm gonna spawn it in the air, try to put some lines on there, some room. I need some spawn support. Actually, I see no, two guys. There's a tank coming towards you guys. Morgan, there's a tank close to you. Oh no, he saw me, fuck. Oh, there are two guys up there. They're pushing you guys, they're pushing you. Ah, det gikk ikke bra. Kunne gått bedre. Ja, ja. Tenk da å være sånn når du er liksom ute. Tenk å ha vært i andre verdenskrig, sånn egentlig. Det må være så sjukt. Jeg har lyst til å prøve å komme meg til bågen. Skurk er jo der borte og gjemmer seg, så det kanskje det er der jeg burde komme meg opp til, for de er jo rundt her. Hill 15 er det vi må ta, ok. Oh, yes. Ok,
enemy near. Come on, legge seg ned. Oh my god! We should not spawn on the outpost, by the way, with, you know, the locals. They got cleared. There's like two guys there. Their whole team is up there, so they're never gonna get through those woods. No, I mean, like, there was a, I don't know, squad spawn? Yeah, I put it there. I hope they didn't see me, but then, like, 15 guys came, so... I spawned straight in front of two guys. Yep. Oh my god, det var ikke bra. Ja, ja, sånn kan det skje. Hacky, can you put down... maybe we can't build another garrison this close. I think we need one. We probably can if we push a little bit further in. There's nades and shit going on everywhere, man. Everywhere I'm looking. There's one behind us? We're gonna try and build a garrison up here. There's a dog. Okay, that is a fiscal. That's great. Det er kjipt at jeg tok det spillet her på den andre Steam-kontoen min, i stedet for å ta den på hovedkontoen min. Uff, der ble jeg skutt. Jeg må nesten prøve. Oh man. Wow, good artillery. Jeg ser ingenting. Come on, Shine. Now we just have to run. We're fine. Oh my god. Så en type der nede. Okay, smoke. Beveger meg nærmere. Dette ikke bra, dette ikke bra! Oh my god, to your left, svimme. Det ikke bra. Det så mange oppi her, ikke sant? Det sjukt mange her borte. Helt sjukt mange der borte. Hvor vi går da? Det der borte, ja. Helt sjukt mange der borte. Jeg har én, tror jeg. Vi må se. Combat attack, 7 defense support. Hva er det for noe combat? 7? Jeg har tatt ut 7? Har jeg tatt ut 7 personer? Jeg tror ikke jeg har tatt ut 7 personer. Jeg tror jeg score. Jeg vet ikke hva dette betyr, jeg. Jeg vet ikke hva det her betyr. Jeg beveger meg opp her. Jeg springer opp. Kom an, vi croucher. Springer mens vi kryper. Let's go. Two minutes charge, ok, shit. Prøv å komme inn fra siden, prøv å få en liten der. Hva? De refleksjonene her er ganske syke egentlig da. Screen space reflections ser sykt bra ut. Ser veldig on point ut. One down. I think I killed the guy that killed you, Skirk. I one shot kill. Bob, they're very close, I think. Yeah, I see. Probably around 30.
Ja, det er en som bruker sniper mot meg, tror jeg. To dev. To dev. Det one shot kill, altså. Det one shot kill. Det vil han å skyte på. Det ikke så stille, tror jeg. Ikke så stille. Æsj! Jeg tok ikke tre eller fire. Tror ikke tre eller fire personer. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å lette gå. Jeg tror jeg skal bare se om noen har lyst til å reste meg. Tviler på at det skjer med tanke på hvor jeg så jeg tror jeg bare gjør det. Så jeg bare let go. You have died. Again! Good game, boys. Wait. Tappte vi? 1 time og 30 minutter tok det. Jeg drepte definitivt ikke 15 personer. Der vet du, se her. Se her, folkens. Infantry kills 6. Killstreak 4. Det var siste runda. Det bra. Det bra. Jeg tar den. Jeg tar den. Ok, vi muter musikken her. Vent, venter. 50 sekunder neste match. Let's go, let's go, let's go. Hacken, hacken. Hva vi da? Switch teams, create units. Og da create units. Jeg tar infantry, create. Hei, Barker. Da vi fulle nå. Skurk med meg. Sweet. Deploy! Ohoho, ok, greit. Nå prater vi. Nå prater vi. Hey guys. Yo, Jarian. What? You're straight ahead of me, bro. Turn around, bruh. Why? Cause I'm jumping, man. Litt lavere visibility. Yo, Jarian, what's the plan, bro? Yeah, the officer. Wait, no, wait. No, no, no. No, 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 no. Wait, I am? Oh, shit. Yeah. Okay, wait. Can somebody else be the officer? I don't know how to do this shit. Go on, go for it. What's up, boys? Hello, Hekin. Anybody hear me? How do you... Hello. How do you speak to him? Hey, I'm a recon squad, so we're just gonna terrorize the enemy. No. Recon as well, see? Yeah. Okay. Hello, team. Howdy, howdy. Hey. Are we ready for some suka bliat rush B? Yeah. Yeah, boy. Yeah, boy. Baker, I want you to start moving your team towards the defend marker and approach from that angle. Dude, I have no idea how this works. I want to make someone else be the squad leader.
Okay. Daniel, it's super easy. Get a support guy in your squad, go to your pocket watch, and you can build an outpost for your squad to spawn, and with your support guy's supplies, you have to drop it, you can build a garrison for the team to spawn. What? So every life you want to build a garrison. It doesn't sound like sprays. Okay, what, like, can it just make somebody else who's played this for not the first time? Yeah, but I'm just saying it's super easy. You know, it's not like squad or postscriptum. There's not that much you gotta worry about. There's a plane. Oh my god. Well, so who in the squad want to be leader? Deadly silence. Squinty, you want to be leader? Oh yeah. Skirk? No, I think you should be. You gotta do it sometime. What? Man up and do it sometimes. What we need is to look through the binoculars and tell where everybody is. Yeah, I'm placed down at OP somewhere safe, like right there. Yeah, that sounds good. Oh, I got binoculars. Cool. Aye. Now you build stuff with the watch. Build stuff with the watch. Alright, so I got a pocket watch. Okay, this is how you build. What happens if I build here? Put an OP down. Outpost. Do we have supply drop? I got an OP down here, man. The supply drop is going in on northwest of Southern's Edge. Ah, en pistol, look at that. You want another one? But that's fantastic. And if not you die, you're gonna have to walk so far. Thank God. Yeah, it'll be on off cooldown in a minute. Are you saying I can't hear you, Peter? Enemy supply drop just. Damn, just away from me. Enemy supply drop. I think the mic was a bit low. I think your microphones are a bit low, actually. Some of you guys is. Okay, vi tar opp nummer 7. Oh my god, that's a bit too loud. Somewhere in between. The general supply drop, like a bomb? Yeah. Yeah, it looks like a bomb. Oh yikes. So, we're friends now? Yeah, we're all friends, bro. Perfect. Cool. C, can I get you to set up a supply over there? A garrison? If you want a supply drop here, I can put the garrison. Are we like capturing something at the moment, or? I have no idea. Yeah, we are capturing. Press T. If you look on the map, you'll see the little circle turning blue. Cool. First time playing. Ah. Well, okay, we are high. Good defensive position, though. Like yeah, the Germans arrived. Jarion is basically a... You're like a cuckoo bird right now. A what? A cuckoo bird. Peacock. Nå får vi denne squad action. Det her blir bra. Det blir veldig bra. Se på buggen her da. Hva slags grafisk bug er det greia? I'm shooting a teammate. No, no, I'm shooting fire. Where's that tank? It's too much fog to see anything, sir. Roger, roger. If you drop any observes, I can put a strafing run. I think we're shooting at south 200. Yeah, shots from southwest. Strafing run coming in. I'm at the soldiers at my observation point mark. Nei, 117 sekunder før jeg kan bygge noe greier. I'm gonna maybe... Like the enemies at the houses on the right. Oh yeah, they're shooting over here. We're shooting at west 230-ish. Southwest 230.
too much fog though. E, I need you to take your boys down the Foy Road on the team move marker and then start working east towards eastern. Commander, we're Oh shit. Enemy fire from the direction. Up, yeah, bro, I'm working on it. They're shooting on the main road to here. 260. Close to team marker. Switch fire, switch. Oh, man, I'm dead. I'm getting rest. Commander, do we want you to continue the attack on Eastern? Fuck. Yes, sir. Sorry, dude, I died. Oh, you can't talk in how you doing, Delta? Welcome to stream, bro. Fuck, this Commander, is hard. There's a lot of them to the west of Southern Edge. George Squad. I want C and F to keep pushing to Eastern. J, well, A and B, and everybody spawned over our Eastern. They're very close. We need a couple squads to start moving back towards Southern's Edge to defend. George squad's gonna defend. See anything? We'll defend. Ser ingen verdens ting. Tror de har bedre. Tror de har faktisk upper hand. Jeg vet ikke om det så veldig smart at jeg beveger meg inntil her, altså. Tror jeg beveger meg over her. Check team observe. There's guys in those buildings there. Not sure. So... For langt unna. Hey, swimmer. You see any? The roads. Right. Jesus. They are straight ahead. They got a tank behind the building. Oh. Commander. Oh my god. We need more people in the cap zone. This is not good. Can we get artillery on Eastern? Ah, shit. George is heading to Southern Edge. Oh my god. I'm sending a bombing run at the observe, team observe. This is no good. Oh, Davin. We need some anti-tank emplacements at the Foy Road. Okay, redeploy. Hvordan gjør jeg ting til folk til leader her da? Jeg har ikke lyst til å være... Jeg deployer der. Yo squad, what you guys want to do? Oh, I don't know. I'm deploying... It's command one, press X. Press X and ask command. Yeah, okay. They should tell you what you want. Yo commander! What should we do, bro? Copy. We need people to defend. Keep pushing, let's see, we got A and F pushing to Eastern, that's fine. The rest of us need to defend Southern Edge. G's gonna put up a garrison in Southern Edge in like 10 seconds. Awesome. Should I put up a, like, outpost on Southern Edge? Hold on. It's good enough. Yeah, it's close enough, right? If they get too close to the... A and F, I need you to be in that strong point, and then I'll boost it. I'll post the spawn. Oh, that beats!
landmine. Strong point defending, ok, greit. Hvor er det vi ser? Hvor er det jeg ser nå? Ok, jeg ser ikke deg jeg skal se. Ja, yeah, that's enemy smoke. On the road. Du ser herifra, eastern. Squad up, better, Peter, that's it. Okay, they're coming in at west. Supply trap coming down. Yeah, I need you to put up that garrison. And south. See anything? There's a guy close south. E, are you being engaged from the west? Yes, a little bit from the west. Oh, I think I'd better open that. Can you give me an observe? I'll strafe it. There's a dude there. Kanskje han er død? Oh shit. Jeg tror jeg må spane som en annen type... Jeg tror jeg må spane som en annen type dude. I think I wanna redeploy as a different dude. Don't press me, I'm gonna redeploy. I need something else than assault rifle. Artillery. I dropped you a fire support. Kan jeg ikke være en annen roll? Goddammit, jeg kan ikke være en annen roll. Jeg må være det her? Æsj. Ja, ja. There's an enemy garrison on my team. Observe. Wait, I can't choose a different role? Yeah. And an MG in the building next to it. Not as an officer. God damn it. Squad leader. Marker set. Commander, marker set. Shit. What do you need the marker for? US the marker on the west. I don't see anything. Dette ikke så veldig bra. Dette ikke så veldig bra. Ok. All the F? Ok. Good job, Captain. Come on, parkour. Alright guys, everybody... Nice! Get your squads, redeploy to eastern. We're gonna push. Everybody redeploy. Don't worry about defending this. This is locked. Let's go. This is not good. This is not good. This is no good at all, man. Okay. Let's go. Garrison spawn. Nå skal vi inn, nå skal vi skyte folk. Let's go, let's go, let's go. Let's go, everybody redeploy, get out of there. Second point. Get out of southern's edge, let's go. Yeah, Eastern. Guys, we're pushing. Move out of southern edge. Okay, are they still yell at all your guys to redeploy. I did. Your squad's gonna defend eastern Orch. Roger. I like how, like, I like where sånn der, I wanna set up an outpost. I see some supply going down over at 150. Jeg liker hvordan det er så... They won't be able to build anything in the... Yeah, somewhere around there. Whoever column. Is, like, flanking and doing their things, they want to set up an outpost. The exception of a recon squads. They can place their own OP.
Hey, I dropped you a supply yeah. there, if you can get an apple. Do you want me to spawn an OP on Eastern? Yeah, at my fire support there are a lot of enemies. Yeah. Alright. They cannot capture Southern anymore. It's locked. Yeah, okay, I'm going to Eastern and dropping a supply, or OP. Also, an enemy tank coming in at that position as well. Roger that. Tank crew, I need, Jackaro, Prison Bob, Bob, I need you to move south. South to the fire support. Oh, you need to see him, yeah. Nice. There's an enemy, tank in the middle. There's enemy in Echo 6 in the middle of the map. Well, they're gonna get Bob on them. Well, I'm gonna skip race, actually. Ugh. We got a tank at 4, directly on 4 in the crossroads. Roger that. Where's the enemy, sir? We might still have people, enemies coming from. Solo Jax, where's the enemy? True. On fire support, there's a tank. Stragglers. We have an enemy tank southeast of Eastern. Yeah. We have an enemy tank southeast of Eastern. Close on Baker spawn. Roger that. Close on Baker marker. We have a tank responding. Enemy tank behind our tank. 100 meter. Tank, turn around. You have a tank behind you. 100 meter. We are on the strong point. You can see those red arrows. Come on! Yep. Well, the red arrow means that there's enemies inside these four grids. Okay. The capture zone is. Where is that southern edge? Jag står ju också med en fina. Här som är som kära. Tank is dead. All area counts towards the capture. But the strong point is just stronger. Yeah, something like that. Man bomba. Det här är skummelt. Det är grunden till att jag beveger mig ner på backen här nu liksom. Holy crap. It looks like the enemy tank don't really know what he's doing. Okay, maybe he knows what he's doing. Redeploy on Eastern. Are there? Okay. That is crazy. What are they doing, man? What are they doing now? Commander, are you gonna drop supplies on that mark? Good shot from the east. I will once something from there, yeah. What are they here now? What are they? Okay, I'm moving on dit, yeah. Or if wherever you tell me is a clear, a good spot. I want it like somewhere around there. Head destroy! You're a skirt. Hey, good job, boy. I'm crawling my way over Jake to you. Jake was on the way to supplies. Okay, coming southeast. I need you guys to clear your markers. Okay. There's just an open field here. I'm basically in the open field, making my way over to Skirk. Commander, that tank is moving towards where your supply request was. I think he's going back to the right. He's coming slowly. Oh. You go ahead and drop supplies, gang, squad, or quick. Come on. Dropping out. Yeah, that's all. Let's take a book to Skirk. I do have a run ready if you guys give me something. But I'll let you know. Loading. Commander, tank is moving on my fire support marker and there's infantry around it too. If you got two of our fall. There were two things there. RP, tank is on your fire support marker. Killed two guys on the fields. I'm pinned.
Oh hell yeah, the bombing room's gonna fuck them up. Mm. Hadde likt å kunne se mer. Jeg ute I kanten her en plass. Det sniper eller fra mid-range. We don't care about him. Enemy infantry southeast of Eastern. Garrison's up. Let's get to the wood. Dumping F, and, F and E, I need you guys to go push up to the defend line and clear any garrisons in that area. Commander, we've got infantry coming into Eastern. If we walk away, we'll give it to any chance of getting to me? Yep. Thank you. Åh, det så vitt jeg ser ting. Det helt sjukt. Åh, jeg ser den går der. Det så vitt at jeg ser den. Nå springer ut på feltet her, så kan jeg ta de herifra. Nå må jeg komme seg litt mer ute. Tror jeg close, altså. Ser dessverre ingen verdens ting her. De holder seg der ute. B, can you push southwest? B, can you push southwest and set up a garrison? A lot of enemies on the love marker. Yeah, we're trying to push B. No, we're trying to push southwest. Dang. Strafing run command to love marker. Tank. Got you guys. I'm getting shot at. Fuck. I think they found me, Skirk. Don't come out here, they're close. They're on the fields. There goes already gun. I'm hiding behind the cow. Shit, out of ammo. Okay. 7 bullets. We're losing this place. My sniper took out the garrison. Very efficient. Well, that's true. Well. Oh, that damn person. I have 7 mags, Andrea. Yo, Petter, careful, they're out on the field. Zero, they're out on the field. This is Cal. This is our defensive, thing, place. Okay, yeah. Oh, I'm getting shot at. Shooting from northeast, 60. Oof. Did you see any zero? Yeah, there's, you know, with that, they're moving across the field with their ace deckies. Okay.
Hei, Roger, nei, i kveld er det meg. Looks like it's a good game, boys. GG. Good game, good game. They're still pushed on the fields. They're still pushed on the field. Det helt sjukt. Oh my god. Jeg tror de ser toppen av øyet mitt. Ah, de ser meg. They know where I am. Kjør på, Petter. You all did a great job. Thank you. They should be very close on our location. They should know where we are. Good job, team! Hvordan prater jeg? Ok. 5 infantry kills. Det var ikke bedre, altså. Det var fem killstreak. Ja, jeg liker det. Det veldig bra. Det veldig bra. 50 skudd. Jeg bare plukket folk, altså. Drepte Spearbrill 2 ganger. Hvordan prater man in-game? Jeg vet ikke hvordan man prater in-game. Jeg har ingen mulighet til å vite hvordan det er. Alright. Straks bak. Alright, alright, skal vi se. Det blir vel how jeg joiner på. Og da kan jeg være en... Rifleman, kanskje? Tror jeg joiner engineer? Jeg tror jeg joiner på rifleman. Bra, alle, hva skjer, Eivind? Velkommen, velkommen. Charlie er full. George er full. Recon er full. Nei, Recon er ikke full egentlig. Det er masse sniper, er det ikke det? Blir jeg joined på Recon? Spot the Recon. The spotter is the first member of the Recon unit. Equip an SMG and a watch. Ok, nei, jeg tror ikke jeg gjør det. Jeg tror alle meg på her, ja. Akkurat kom til fra arbeid. Daven. Ok, greit. Nå skal vi se, vi joiner på HQ. De allerede på vei til Town Outskirt. Ok, det greit. Greit, ja. Vi kjører på. Gud, alle på vei dit. Bringer vi en busken. Let's go. Hello team. Nei, nå kan jeg ikke prate med X. Jeg er ikke leader.
Se på alle døde kuene da. Det veldig pent. 2D-skyer og 3D-skyer. Se på det. Tror jeg egentlig alle skyene 2D. Her det god FPS. Ja, 60 nå da. Ja, ja. Men det her føles ut som et spill man ikke trenger så veldig høy framerate for å liksom... Hvis jeg prøver å redusere hele alt av FPS her. Hva skjer nå? Hvor mye får jeg da? 80? Ja, det er jo dugelig da. Det er jo dugelig. Kan ta medium der, så kan ta high på post-processing. Kan ta foliage. Foliage kan være medium. View distance, high epic view distance. FX quality. Kan prøve epic på den. Jeg vet ikke om det har noe å si faktisk. Hva med nå? Ah, det er jo dugelig. 80 FPS. Jeg vet ikke. Nå begynner vi å skyte her. Hvordan ser det egentlig epic ut? Jeg tror ikke det har noe... Det virker ikke som anti-aliasing er implementert. 73 FPS. Jeg vet ikke om jeg ser så veldig mye forsøk med anti-aliasing på low eller epic. Jeg får høyere... Nei, jeg får ikke noe høyere FPS av det. Det er det jeg trenger. Tror det er... Jeg funker, vet du.